helt stor fisk. Oi, nå får jeg... Jeg kjenner flindre. Jeg kjenner flindre på bunnen. Jeg kjenner flindre. Napperen? Napperen? Jeg fikk en, Erik! Jeg fikk en flindre! Ok. Ja, den må vi spise. Vi får se den her da. Den er svær, eller? Mm. Vil du prøve å holde? Ok, jeg kan holde det du svever. Vi er fiskarbeiderne. Nei, du må holde den du, det er best da. Hold den sånn, og så der. Du tar den sånn nede der, foran i tisen der, og så... Oi, monsterfisk! Er det monsterfisk? Mm. Er det monsterfisk? Det er faktisk... Du vet at man pleier å skrike som en dame når man får monsterfisk. Monsterfisk! Nå er jeg spent på å se hva du haler ut av dypet her. Napper du fortsatt, eller? Ja. Gjør det. Jeg ble nesten for tung. Skal jeg hoven, eller? Nei, jeg kan ta hoven. Skal du hoven og fisken? Jeg hover, du drar den i land. Det er fikk stor fisk. Hva føler du nå? Jeg føler skikkelig stor fisk. Den er nesten stor som en halvstor fjell. Ja. Det er en ål, Erik. Kanskje. Kan du fortelle publikum hvor vi er, eller? Hvor er publikum? Det er de som skal se filmen. Kan du fortelle publikum hvor vi er hen? Mm. Hvor i landet vi er hen? Jeg skal fiske. Skal du ikke fortelle publikum det? Jo. Hvor er vi? Der. Jeg vil ikke si. Si det du da. Oi, storfisken er nesten nærme ved meg. Mm-hmm. Nå må jeg ta og gjøre det litt sånn. Ja, det må du. Erik, du må ta og legge den sånn. Det er lurt. Nå får jeg fisken. Oi. Hva er dette? Oi. Hva slags fisk er dette? Er det han vi fikk til i dag, eller? Jeg er Håvern. Åh! Ho. Oi! Skal jeg ta løs kroken? Fiskeren. Det er bra. Ja, du er fiskeren. Jeg fikk kjempefisk. Skal du holde kamera, eller mens jeg tar av kroken?